Jeg kan fortelle litt om deg mens du går opp. Rita er, er grunnlegger av en organisasjon som heter Retretten. Og du har jo jobbet med å hjelpe mange andre, men man kan vel også si at du har en del erfaring fra det å skulle få hjelp. Jeg vil begynne med å spørre deg, hva synes du er det aller viktigste med den filmen som vi akkurat har sett? Altså, først vil jeg takke Morten som har orket dette her. Fordi du redder nok ikke verden eller oss hjelpesøkende, men du ser oss og anerkjenner oss og tror på det vi har slitt med. For å være helt ærlig, så tror jeg ikke dette her i den store sammenheng kommer til å hjelpe så veldig mye. Det er trist, men sånn er det. Nå var jo jeg et av Oslos første registrerte gatebarn. Og når Kjersti snakker nå om seksualiteten til jentene, vi som gikk på Ivar i Stenersgata i 75, det var ikke vi som fløy til gifte mannfolk med unger. Men det var gifte mannfolk som kjørte rundt og rundt og rundt og rundt for å få tak i oss under seksuell lavalder. Så det er rart med det. Den som tok vare på oss, hvis vi skal si noe, det var de prostituerte, de godt vokste prostituerte oppe i horestrøket, for de kjeppjaget oss, men vi ble stående i Stenersgata, vi jentene, og så var det gutta på Oslo Østbanen. Der visste jo både politi, utseksjon og en del andre hjelpeinstanser hva som skjedde ned på disse stedene, uten at de kom og gjorde noe særlig for oss. Jeg ble aldri jagt fra Stenersgata. Og jeg var jo da 12-13 år. Så det var jo 20 år etterpå da, kan du si. Etter at mora di startet på Bjergtun. Så jeg har jo jobbet. Jeg fikk jo også papiret på at jeg var behandlingsresistent. Ikke behandlingsbar i 1996. Som følge av det livet jeg hadde levd da. Og jeg har jo møtt veldig mange på min vei. For i 2001 så var det noe som skjedde sånn at jeg begynte å jobbe med innsatte. Veldig mange av de som var innsatt i Oslo fengsel, det var noen av dem som jeg hadde vært på gata med. Og vi var som Dagfrid der, med at vi ikke sa noe. Vi sa ikke noe, vi lot som vi ikke kjente hverandre. Vi hadde et blikk mot hverandre som fortalte at det der holder vi kjeft om. Så når jeg så henne, så var det liksom sånn, jeg syntes det var helt forferdelig. Så denne filmen berører veldig. Vi har snakket litt sammen på forhånd, og du, en ting er jo det å kjenne til ting fra innsida, men ja. Du har jo også et veldig, veldig skarpt blikk for det systemet som skal hjelpe, ja. Og ikke kanskje alltid gjør det. Og du sa når vi snakket sammen på forhånd at det du kanskje ventet å se i Bjerketun-filmen, det var jo ikke sant, et system hvor folk ikke fikk egentlig hjelp, men at det du har vært opptatt av er at systemet som du kjenner og som du hjelper folk gjennom, det
det vil hjelpe deg på sin måte, mm. men ikke på dine premisser, ikke den hjelpen du vil ha, kan du... Eller hva den hjelpen vi har behov for. Ja, kan du si litt om det? Ja, det kan jeg si en god del om. Det altså jeg har prøvd å koke det ned for å gjøre det litt sånn oversiktlig for meg selv, og det ofte at hjelpesløshet belønnes, men selvstendighet straffes. Det vil si at hvis du spiller hjelpesløs og hjelpetrengende, så er det veldig mange snille, varme og omtenksomme mennesker rundt deg. Men i det øyeblikket du begynner å ta noen selvstendige grep i eget liv, så vil de ikke ha noe med deg å gjøre. Tusen takk. Og det synes jeg har vært veldig trist, fordi at, sånn som det var sagt her på Bjerketun-filmen også, det var jo at de skulle jo være på skole for å lære noe, og for å kunne klare å bli vanlige samfunnsborgere, mens de da var mer opptatt av å holde hus og heim i orden. Det hjalp institusjonen, men det hjalp kanskje ikke spesielt mye for de som da hadde behov for litt ekstra hjelp. Derfor er jeg veldig glad i Hauge videregående skole i Haugesund, eller på Karmøy. Ja. Fordi de tar jo inn folk med krater i CV-en. Det er altså det du må nødt til å ha kjempehøl i CV-en for å komme inn der. Og de hjelper da de til å få videregående skole og sånne type ting. Så det er det som jeg på en måte har registrert. Og så har jeg registrert at det er en del oppkonstruerte behov. Det roper og det hyles etter mer hjelp og mer penger, og det er ikke noe liv å miste og alt det der. Og så i neste øyeblikk så kan de ta seg kippjage en høygravid jente ut som står i fare for å få tilbakefall i rusmisbruk, fordi hun prøvde å si fra om at hun har vært utsatt for overgrep av en ansatt. Sånn at jeg har fått sett så mange ting, og jeg er dessverre ikke skolert. Per Yngve Monsen, han lærte meg at jeg hadde ikke bare sagt ifra, men at jeg var en varsler, og varslere, det får svi. Jeg var ikke klar over det før Per Yngve sa det til meg. Og sånn er jeg dessverre. Jeg har ikke så mye utdanning i det vanlige livet, men jeg vil gjerne hjelpe de som trenger hjelp til å kunne klare seg selv, og til å bli samfunnsnyttige borgere. For det vil vi alle, selv om det ikke ser sånn ut. Men forholdene har ikke ligget i rette for at vi skal lykkes med det. Ja. Jeg har lyst til å spørre deg om en ting. Fordi at altså, alle her, du er jo... Altså, jeg synes altså, det er greit at du ikke har formell utdanning. Jeg synes du snakker deg selv litt ned, for du har jo virkelig, virkelig vært en veldig, veldig viktig stemme. Det er mange som... i hvert fall ikke har sluppet unna å høre på deg. Du har jo snakket med høy og lav og med veldig mange, men det som jeg synes er veldig interessant, du kaller deg selv for bistandsarbeider, fordi du hjelper jo ikke, altså det er jo mange år siden du først og fremst hjelper deg selv. Mest så hjelper du andre. Kan du fortelle litt om det? Hvorfor du kaller deg bistandsarbeider og hva det er som du gjør? Jeg kan fortelle litt om retretten. Og, ja. Ja, retretten har jeg ikke noe med, så den kan jeg ikke fortelle så veldig mye om, for jeg vet ikke hva som foregår der. Nei, altså, for det første når jeg ble rusfri, jeg fikk en billighetserstatning for tapt barndom og skolegang. Og når advokaten hadde tatt sitt, så hadde jeg 25 000 igjen, og da tok jeg utdanning da, innenfor akupunktur. Og så lærte jeg litt om altså, kropp og syke, hvordan det hang sammen, og da fikk jeg jo liksom litt sånn ild på meg da. Så fortsatte jeg da med medisin grunnfag, og så har jeg tatt kriminalitet som livsstil, og så har jeg tatt fordypning i avhengighet, atferd og atferdsforstyrrelser skapt i barn- og ungdomsår. Og så endte jeg opp med kristen sjelesorg til slutt. Så bistandsarbeider, det er jo fordi at når jeg leste hva UNICEF og sånn gjør som bistandsarbeider, så tenkte jeg at det driver jeg med også. Altså jeg driver og hjelper folk i katastrofer og kriser og nød.
Og så hjelper jeg dem til å kunne få bli selvstendige og kunne klare seg selv. Og så i det bistandsarbeidet så hjelper jeg til med at de skal forstå hvordan miljø og helse henger sammen. Og så har jeg utviklet da et kurs som heter Antakurset, som har blitt brukt i 22 år, som Scheibler stiftelsen eller var med på å hjelpe meg, sånn at det har både kommet ut i fengsel og andre steder. Og som det er en god del andre som også får nytte av nå, da. Men det du også hjelper folk med, det er jo å, hva skal man si, forholde seg til dette hjelpesystemet som vi har. Som ikke alltid oppleves som like konstruktivt og hjelpsomt. Jeg pleier å si det at det brukte for alt hva det har vært i deg, og så kan du sitte og klage til meg hvis det er noe du er misfornøyd med, for da slipper du å gjøre deg upopulær. Og så klarer vi da å få dem igjennom både det ene og det andre, og det er både sykepleier og leger og fysioterapeuter og alt mulig som har kommet gjennom ting på den måten. Men jeg vil si noe til Kjersti, jeg får ikke håpe du skal gå med en gang, men du sa det at vi trengte flere gorer. Det gjør vi. Og jeg kan bare si at det er ikke blitt noe bedre nå enn det var tidligere, for vi har vært igjennom en stor varslingssak nå, hvor det var en 10-12 personer som varslet helt opp til kontrollutvalg. Og konklusjonen var at siden jeg var blitt ansatt og mitt program var blitt brukt, og at bråkmakerne var i det programmet, så er jeg medansvarlig for alt faenskapet. Ja. Ja. Så det bare viser altså hvor langt vi har kommet. At den varslingsrollen, den er ikke så mye enklere i dag enn den var. Nei, det håper jeg dere snakker med Per Yngve Monsen om, for det, han har vel kjent det mer på kroppen enn det jeg har gjort, men maken altså. Sladrans-Krasella Bank, sa bestemora mi alltid til meg, sånn at jeg ikke skulle komme og si noen ting, så jeg ble lagd noe brydder i. Men det er søren meg veldig gode vise ord, altså. Sladrans-Krasella Bank. Så hold kjeft. Unnskyld. Ja, altså, den filmen her, den handler jo om et system som ikke er interessert i å høre på de som har opplevd fæle ting og trenger hjelp. Du var jo ganske tydelig til meg på telefonen om at det har jo selvfølgelig endret seg mye. At det er noe helt, helt annet i dag enn det det var den gangen. Men at det fortsatt er en stor utfordring. Kan du si litt om det, om hvorfor det er sånn, og hva du tenker at kan bli bedre? Jeg tenker sånn som det som ble vist her med at jentene ble satt i isolat og sånne type ting og utestengt fra samfunnet. Og det skjer jo fremdeles i dag, men kanskje på litt annen måte enn altså helt fysiske ting. Jeg har for ikke så veldig lenge siden så kom jeg i kontakt med en fostermor som prøver å hjelpe et barn som ble dessverre mobba på skolen. Det barnet ble ikke hjelpet på annen måte enn at han ble hjelpet inn på et toalett, sånn at han slapp å bli mobba. Så han har altså sittet isolert på en toalett i friminuttene på skolen. Dette her er da i 2021. Så det er sikkert veldig mye som er mye bedre. Men som også Kjersti sa, det der med at det er lederen som styrer veldig mye. Og når det er dårlige ledere, så blir det sånn altså. Og det samme er jo med det jeg har prøvd å varsle om ting som er veldig kritikkverdige, med overgrep og krenkelser, trusler og salg av narkotika til folk som skal ut av rusmisbruk og sånne type ting. Og der altså blir jeg skyvd ut i kulla, fordi at de er ikke interessert i den informasjonen. Og så skal vi hjelpe folk, eller skal vi late som vi gjør det? Vi må være tydelige på det. Jeg har jobbet med gutter i Oslo fengsel. Nå sitter jo en gammel kollega der oppe. Og der er det altså gutter helt nede i 15-årsalder som har sagt ifra til dommeren. Jeg skal ikke på barnehjem eller ungdomshjem eller sånt, men jeg skal i fengsel. En gutt sa til meg,
at han hadde, han var 15 år, han satt på dom, og dere som kanskje vet noe om hva det å sitte på dom, det har vært gjort en del forsøk før han kommer så langt. Han sa, jeg har ett mål, og det å få forvaring. Og det har han klart. Det har han klart. Fordi fengsel det tryggeste stedet han kan være. Alt annet utrygt. Det, og det synes jeg veldig sterkt, og dessverre så han ikke alene om det. Og derfor så må vi tenke det at vi må gå litt inn i oss selv, og jeg ble veldig lei meg, Morten, når jeg så det at 18-sendingen er full, og så er det altså fagdelen, hadde du masse billetter igjen. Igjen, det viser igjen, hvor er fagfolka, når dette, for dette her er veldig viktig film du har laget. Veldig viktig film, og blant annet å booste litt av empatien, hadde jo gjort litt det også. For vi har alt for lett for å snu oss og si, jeg orker ikke å ta del i dette, jeg orker ikke. Jeg sa selv, jeg hadde vært igjennom en veldig tøff selvmordsforsøk, og tok imot altså 12-15 stykker, som har blitt så hundsomme. Og jeg visste, jeg fikk ikke hjelp noe sted, og de fikk det i hvert fall ikke. For igjen, vi hadde ikke troverdigheten. Vet du hva? Det der, Rita, jeg skal takke deg av der. Vi kunne sikkert hørt på deg i all tiden vi har, men det var en veldig fin overgang til neste panel. Tusen, tusen takk.